Programmet presenteres av Ris Bilglass, PV Entertainment, din arrangør og underholdningsleverandør, og Effekt Bemanning. Vi tenker bemanning døgnet rundt. Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til Petters Popshow. I dag får vi besøk av Hilde Hanset, vi får besøk av Jo Sverre, vi får besøk av Thomas Brøndbo. Charlie er med oss som vanlig, men aller først, her kommer Charlotte Audestad. Snøen har smeltet og lufta er skarp. Jeg har fått solstikk og du et varp. Våren er kommet, det er ikke noe tvil. Jeg går langs veien og du kjører bil. Du ruller ned ruta og spør hvor jeg skal. Jeg trekker på skuldrene og spør har det noe å si da. Du åpner opp døra, du flirer og sier jeg tror nok at vi to skal samme vei. Du er så nydelig der du sitter med sola som skiner i håret ditt. En engel på jorda og en av dem få som er hinside sexy og kjører en nå. Du girer og gasser og klutcher så bra med høyre hånda lett på girstanga. Vi reiser mot sommeren og vi alene. Og for meg kan du godt kjøre på feil side av veien. Sola så røkt opp på himmelen i dag. Det er ingen som vet at vi sitter i lag. Du smiler så lurt, du vet hva du skal si. For at jeg skal bli flau og så en helt andre vei. Men jeg vet akkurat hvordan jeg skal få min hevn. Det er noe som kanskje er verdt å nevne. Jeg tenkte ikke å si det, men nå er jeg nødt. Du er en pila på bensintanken. Skal en stå på rødt? Du er så nydelig der du står. Du aner ikke hva hjertet mitt gjennomgår. Tenk at det går an å være så fin når man står ved en pumpe og fyller bensin. Du stram som en fele og fin som en fjøl. Jeg vet ikke hvor jeg skal gjøre meg selv. Men tanken er fylt opp på frontruta rein. Så nå kan vi fortsette på feil side av veien. Hjertet det banker, det nå det skjer. Du spør, er det greit at det er handa med her? Det er ingen som har sånne hender som du på en strekning fra Oslo til Rennebu. Du er så nydelig der du sitter med handa di forsiktig på låret mitt. En engel på jorda og en av dem få som er hinside sexy og kjører en nå. Håret ditt lukter som bringer bær og beina dine dem gir meg pustebesvær. Vi reiser mot sommeren og vi er alene. For meg kan du godt kjøre på feil side av veien. Vi reiser mot sommeren og vi er alene. Og jeg syns du skal holde på feil side av veien. Charlotte Audestad, hjertelig velkommen til Petters Popshow. Tusen hjertelig takk. Hyggelig å være her. Hyggelig å være her. Så bra. Den låta feil side av veien, eller tå veien, er det det du sier? På feil side av veien. Feil side av veien, ja. Er det lenge siden den kom ut nå? Den kom ut i, ja, på høsten i 2012. Den har banet bra vei for karrieren din, den låta der. Den har vel blitt egentlig mitt varemerke, hvis man kan kalle det. Ja, ja. Så det er selveste hiten. Ja, vi, i den grad det kan kalles en hit, så er det vel den jeg er mest kjent for, tror jeg. Ja. Men hvor mye musikk har du egentlig gitt ut nå? Gitt ut tre platter til sammen. Tre album? Ja. Mm. Ja. Og hvor mange singler har du tatt ut av de albumene? Jeg hadde to singler på den første, og en på hver i andre. Og andre og tredje. Men spør litt tilbake, da. Du kommer fra Hitra. Ja. Hvordan får man motivert unge, friske syngedamer til å begynne med musikk på Hitra? Ja, hva skal jeg si? Altså, egentlig så var det vel, altså, det hele startet vel for min del i revymiljøet, faktisk. Jeg startet med revy da jeg var 16 år.
Og da hadde jeg litt sånn sangnummer, og jeg har alltid vært veldig glad å leke med ord, altså egentlig noen sånn stor sanger, ikke jeg, men jeg er veldig opptatt av å formidle, og skrive tekster og formidle. Så egentlig, ja, altså Hitra har jo et veldig, veldig rikt kulturliv, og egentlig, ja, kan takke mye av det miljøet på Hitra for at, ja, at jeg kan leve av musikken i dag. Men du flyttet deg fra? Det gjorde jeg. Først så begynte jeg på musikklinja i Bjugn. Gikk der i 2 år og fant ut at det hadde vært litt for mye teori til meg i musikken. Mm. Så jeg gikk over til dramalinja. Så jeg gikk egentlig 4 år på videregående. Mm. Gikk over til dramalinja og tok 2. og 3. året på drama. Så det er egentlig drama-dame jeg er. Ok, drama-queen. Drama-queen. Og det er noen som mener også. Ok, men... Så det var det jeg startet med. Mm. Men hvordan tenkte du på, hvordan kom det dere med å skrive sangene og tekstene og det der? Altså, jeg tror altså, det viktigste for min del, det er at altså, jeg har jo et veldig rikt følelsesliv. Så egentlig, at den første platen min var vel aldri tenkt å bli noe plate heller. Det var bare en haug med tekster som lå i skuff, og som jeg hadde behov for å skrive der og da, på grunn av kjærlighetssorg og på grunn av at jeg mistet venner til kreft i ganske ung alder. Og jeg har opplevd litt forskjellige ting som jeg hadde behov for å skrive om. Og så det var det kanskje, den første platen her var det egentlig et resultat av 6-7 år med livserfaring, mm-hmm. egentlig. Så ja. Så der det ligger. Mm. Men du færger jo mye rundt å spille. Du færger alene, du færger med band, mm. du er med på litt andre settinger. Hva er jo like best, er det å være helt alene, eller er det det samme med banden? Eller? Hva er det? Og setting til setting. Ja, jeg liker egentlig alt like godt. Og så når jeg er ute og spiller, jeg gjør veldig mye alene, og da har du jo full kontroll. Mm. Det kan sikkert du også kjenne igjen i din karriere, at det er liksom, det er så godt, og spesielt på eventer der man spiller 3-4 låter til middag, sant? Da har man full kål på det man skal si, og du trenger ikke å ta hensyn til noe andre enn deg selv. Og så kommer du på byscenen med fullt band og bare tenker, herregud, jeg skal aldri spille alene igjen i hele mitt liv. Og så får du gjort litt av det, og så feier vi ut med trio, og så det og det å få komme ut til folk med musikken som er det viktigste. Uansett hvordan innpakningen er. Ja, det er liksom. Absolutt. Og så er det jo veldig fint at alt funker også. Det er lenge siden det siste albumet kom nå. Du, det kom i 2016, så det begynner faktisk å bli en stund siden. Så har jeg kommet litt sånn med singler etter det da. Ja, det er vel ikke like naturlig å gi ut album lenger. Det er jo mer en singelverden vi lever i, men ja. Hva er planen din på utgivelsesfronten fremover da? Nei, jeg sitter jo og jobber med en umulig fjerdeplate her også. Mm. og, men jeg kjenner jo litt på det, at det blir litt sånn, altså, det er litt sånn, det er litt, ja, det er, altså når det behovet for folk med album ikke, altså når det behovet ikke er der, så er det litt sånn vanskelig å motivere seg til å lage et album også. Det kjenner jeg i hvert fall veldig på. Og så har det vært noe med altså, kongstanken min hele veien. Det har vært å skrive når jeg har behov for det. Mm. Og ikke jage etter å lage en ny plate. Ja, ja. Og så er jeg jo på en god plass i livet mitt også, der jeg kanskje ikke har det samme store behovet for å ja, produsere så mye musikk heller. Så... Ja, du har jo låter. Har du nok låter? Det er ja, men det er jo ingenting som... Altså, slår den følelsen å skrive en ny låt. Det synes jeg er en deilig følelse. Ja, i hvert fall å se at den virker. Ja. Men vi skal se og høre en ny låt nå. Mm. Sykehusskjort. Sykehusskjort, ja. Ja, det er jo ganske sterkt og et tøft budskap bakom. Ja. Kan du fortelle litt om det? Ja, i fjor høst så fikk min aller bestvennene, Rakel Sivertsen, hun fikk brystkreft. Og den låta er egentlig en hyllest til hun og vennskapet våre. Så den, ikke minst den åpenheten hun har vist med diagnosen hun fikk. Hun har taklet det på en måte som jeg ikke fatter at noen kan klar. Hun har vært åpen fra dag 1. Hun har 3 døtre.
Og en mor også som er syk med samme diagnose. Wow. Så det var utrolig sterkt å få det. Og så få det så tett med en veldig god venninne. Så den sykehusskjort-låta, den spilte vi inn i mars i år. Og så hadde jeg veldig lyst til å lage en musikkvideo til den. Mm. Og så fortalte jeg det til Rakel, og hun bare, den skal jeg spille i. Mm. Så gjorde vi det. Her skal vi få se sykehusskjort med Charlotte Audestad og venninna Rakel i en av hovedrollene. Jeg er det fineste du har sett i en sykehusskjort. Jeg har en nål inn i armen, men snart er den bort. Kjem det flere blomster nå, så blir jeg sikkert gal. Jeg er tynn som en strek, men jeg er helt normal. Kanskje får du aldri kjærligheten nok til et liv. Jeg står og kikker inn i speilet etter nye perspektiv. Jeg har hendene fulle av ingenting som verden kan få, og tusen andre ting som farger dagene grå. Det er en kamp om livet, og når det er trangt, og det er noen som sier jeg tar den litt for langt. Skal jeg vinne, så finnes det ikke noe tid til å nøle. Jeg er lenka til en seng, men jeg står opp for meg sjøl. Og jeg ber, ikke gråt, kjære mamma, for du vet jeg skal alltid være her. Og ingenting skal skje med meg. Har du noen gang sett en sol som bare har blitt bort midt på lyset da? Jeg har ikke tenkt å være den. Det er jo ikke meg, det her. Jeg går på tunge medisiner som utgjør en forskjell. Blir det mørkt inn i rommet, ja, så ser du meg lett. Bare flytt den rullestolen, jeg går jo så lett. Er jeg sterk nok til å stå? Er jeg sterk nok til å dette? Hver en nerve i kroppen føles bleik og tom. Nå må jeg kjempe for å bli gammel, for vil jeg være ung. Og jeg vet at det er tungt, men jeg trenger det mer enn før. Det er lett å være soldat når du ligger der og blør. Som ingen kan. Er lyden av trafikken i ingen manns land. Jeg har arr og blåmerker, men bærer ikke noen nag. Jeg skal stå her som et fjell og ta alle dine slag. Jeg er det fineste du har sett i en sykehusskjort. Jeg er det fineste du har sett i en sykehusskjort. Charlie, har du noe forhold til Namsos? Har du vært der? Ja, hvor jeg er flere ganger. Jeg har mye gode kollegaer oppi der. Vet du hva som foregår i Namsos også? Ja, jeg vet det, og jeg har ikke kunnet vært dishjockey hvis det ikke har vært for guttene fra Namsos. De er såpass ærlige med jeg være. Ok, vi skal få hels på en av dem her nå. Så, mine damer og herrer, ta godt imot Thomas Brøndbo. Du sa jeg var en drøm. At du vil være i laget med meg. Jeg svarer ingenting, men leter etter ord til deg. Jeg var vingeskutt og skada, og var redd for å bli sviktet.
Jeg vil da gjerne ha deg, og ikke bare i en drøm. Du sa jeg var en drøm, og vil da drømme i laget med meg. Jeg syntes du var fin, men sa det aldri høyt til deg. Jeg var lykkelig forelsket, og var redd for at du stakk av. Jeg ville gjerne ha deg, og ikke bare i en drøm. Det var så mye jeg skulle ha sagt, men det var vanskelig å få det frem. Ordene mine ble rar og ny. Jeg fikk aldri til å si deg hva jeg mente. Du sa jeg var en drøm, at drømmen kunne være god å ha. Jeg tenkte så mange ting, og kjenn på at du gjorde meg glad. Alle tankene som jeg gikk med, og så fikk jeg alle de sagt det. Jeg ville gjerne ha deg, og ikke bare i en drøm. Ha, jeg var en drøm, at drømmen kunne være god å ha. Jeg ville være din venn, og kjenne på at du gjorde meg glad. Jeg var vingeskutt og skadet, og var redd for å bli sviktet. Jeg ville gjerne ha deg, og ikke bare i en drøm. Nå vil jeg gjerne ha deg, og ikke bare i en drøm. Thomas Brøndbo, hjertelig velkommen til Petters Popshow. Tusen takk, og takk for at jeg får komme. Ja, hyggelig å ha deg her også. Thomas, hvordan låt var det du spilte nå? Nå spilte jeg Du sa jeg var en drøm. Den sangen som gjorde at jeg kan leve av musikk. Har du laget den selv da? Nei, jeg har ikke gjort det. Jeg kan ikke sette her og ligge til deg, så jeg har, må være ærlig og si at den ble skrevet. Men den ble skrevet for meg, og den gangen jeg skulle ta steget og bli en slags solartist som jeg er, så restet vi til Oslo til Sven Gundersen, vet du kanskje hvem som har skrevet «Vi har en drøm» og alt det der. Sven Gundersen, for dem av våre serier som ikke vet hvem det er, en veldig kjent norsk plateprodusent. Originalt en kjent bassist, ja, egentlig utgangspunktet, fint. Men har produsert masse kjente norske hits og storselgere. Særlig på 70-80-tallet med Sissel D.D. Og da fikk jeg arbeid med han, og så kom, skrev han «Du sa jeg var en drøm», og det ble jo en hit, vil jeg si. Ja, men Thomas, du er jo lillebror Brøndbo. Ja. Du har jo da to brødre som spiller i DDE. Hvordan var det dere vokste opp, spilte dere sammen i oppveksten, eller er du så mye yngre enn dem at du... Vi er for mye aldersforskjell på meg og Bjarne i hvert fall, men det som kan sies at Bjarne, når de var 19-20 år da, så øvde de ned i kjellerstua der vi bodde, og når jeg da er 9 år og har en bror på 19-20, så klart at da blir du både imponert og ser litt opp til dem som øver ned med lydanlegg og mikrofoner, og så 9-10 år, da blir du imponert, ja. Så det har på en måte satt spor. Snek meg ned i kjelleren og prøvde mikrofon med sånn ekomaskin. Ja.
Det var kult. Kul, ja. Ja, det var kult, ja. Men har det vært... Nå har du jo begynt å etablere din egen karriere, og du har jo holdt på i stund, og det går jo bra for deg. Og, men har det vært et problem å være lillebroren til DDE? Er du lei av å høre om det? Ja, lei, men jeg er jo sånn... Jeg er jo den sist født i den familien der, og driver musikk, og DDE er så svær, og Bjarnheim, så kommer jeg ikke bort fra det. Men jeg må se da, at når vi nå holder oss i det... Ja, der i Midt-Norge så har Bjarne Brøndbo blitt mindre og mindre nevnt når jeg kommer da, for at jeg er den jeg er. Mm. Så jeg føler at det går rett ved, men klart forlater jeg hjemfylkene og fer langt sør og langt nord, så er jeg nok en lillebror, men jeg lever godt med det. Altså, vi er så forskjellige, jeg og han, på alle mulige måter, at det gjør meg ikke så mye lenger. Det. Jeg kommer aldri til å bli han, og takk og pris kanskje i forhold til det, for det har vært så... Hvis alle har vært Bjarne Brøndbo, så har vært Barlott, bruker jeg å si. Men, så man kaller det at det er om en hjelper meg fram. Jeg tror det er... Jeg må nå gå noen runder for å vise at jeg er den jeg er. Ja, for dere gjør jo mye sammen. Dere opptrer jo sammen rett og slett. Gjort litt sammen, og jeg synes vi har faktisk to sangstammer som klinger godt ihop. Mm. Det synes jeg. Han har jo sin røst, og så har jeg min, og så i lag synes jeg faktisk det er fint å høre på. Har du noen gang vært sjalu på brødre? Jeg har kanskje kjent litt på det, men har jeg hatt for mye av det, så tror jeg at jeg har holdt på med musikken. Nei. Jeg på en måte har delt kontor med det, det er nå i 15 år, og når jeg prøve å få min karriere opp og stå, så snakker de gjerne om privatfly, og du skjønner, det er stor forskjell på hva det jeg holder med, og hva jeg gjør. Sånn er det nå. Ja. Og skulle jeg ha kjent mye på sjalusiden der, så har jeg ikke kunnet takle det, så jeg har på en måte bare, sånn er det nå. Men vi skal ha fokus på deg nå. Jo, jeg vet det, men takk for det. Men du skriver jo en del låter selv da. Jeg har begynt. Tregt har jeg begynt, men jeg har begynt å skrive noen sanger selv, og kommer noe med en julesang. Det har ikke brødrene din gjort? Ikke så mye i hvert fall. Nei. Nei, jeg er ikke noe låtskriver, men jeg har begynt å tukke litt, og det, jeg mener at alle som driver musikk kan holde på med å skrive. Men jeg har hørt et rykte da, om at du er den eneste av gutta som har utdannet. Det er helt sant. Og det kan jeg også skryt litt av at jeg har tatt meg utdanningen min, at det er viktig å gjøre det, da. Ja. Jeg er jo utdannet førskolelærer, gikk på Dronning Maud i Trondheim fra 97 til 2000, og ble det jeg er, og er veldig glad for det. Jeg jobbet i 5 år i barnehage, og synes ungene er fantastisk. Den viktigste jobben man har, og tenkte av det, Petter, når du en gang hadde små unger, og du skulle kjøre dem barnehagen, der er de fra 8, gjerne til 4-8 team hver dag, og skal vi passe på dem, stelle dem, gi dem omsorg, og helt tatt lære dem ting, for et ansvar er ikke det. Jo, det er klart det er det. Ja, det er det største. Ja, det er absolutt klart. Største. Så. Kan påvirke så det holder. Ja, eller ta vare på gullene. Ja, det er viktig. Mm. Thomas, kjempehyggelig å ha deg her. Charlie, så er jeg med deg. Har du vært i Rennebu, vet du hvor det er en? Jeg bruker å bremse ned da jeg var på tur på spenning på Oppdal og sånn. Så du vet hvor det er? Ja, jeg vet hvor det er igjen. Altså, jeg bremset en gang, og da så jeg noen fine ryper. Ja, det kryr av sånne sangerinner fra Rennebu. Gir ut album og singler. Ja. Og... Ja, det finnes det med verdensstjerner derfra. Olympiske mestre og alt. Her kommer en av dem. Her kommer Hilde Holseth med låta Flink Pike. Plutselig var du der med et glis. Så kjekk en kar og ville bom en pris. Du har verdens peneste smil. Men at du var en bad guy, det var ikke noe tvil. GT, øl eller vin. Du spandert på meg og skrudd på skjermen din. Jeg vet godt hva det var du pønska på. Men kanskje det var noe som jeg ønska også. Du sa hei, vil du være med meg hjem? Jeg svor og nei takk, du held med en klem. Jeg har så lyst til held på klikke. Men jeg må være flink pike. Na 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 na
for å få meg til å flir. I tankene mine så var oss ville dyr. Du trodde jeg var uskyldig og god, men jeg visste at det var jeg som har kontrollen nå. Plutselig vart jøseslivet på, og du vart stressa, det var lett å sjå. Du venta mens jeg henta jakka mi. Du har ikke noe anelse, men jeg var på gli. Du sa hei, vil du være med meg hjem? Jeg svor å nei takk, du held meg en klem. Jeg har så lyst, det held på å klikke, men jeg må være flink like. Na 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 flink pike. Na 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 na. Den klemmen vart til kos i armene din. Galskapen fikk råd, du var så fin. Prøvd å være hard to get, men det var ikke så lett. Du sa hei, vil du være med meg hjem? Jeg svor å nei takk, du held meg en klem. Jeg har så lyst, det held på å klikke, men jeg må være flink pike. Du sa hei, vil du være med meg hjem? Jeg svor å nei takk, du held meg en klem. Jeg har så lyst, det held på å klikke, men jeg må være flink pike. Ja, jeg må være flink pike. Na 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 flink pike. Na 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 flink pike. Hilde Halseth, hjertelig velkommen til Petters Popshow. Tusen takk. Du, låta Flink pike, da. Er du en flink pike? Jeg prøver så godt jeg kan. Ja. Prøver vel litt for mye kanskje innimellom. Av og til så er det greit å bare senke skuldrene og tenke at den er bra nok sånn som den er. Ja. Trenger ikke være flink pike hele tiden. Nei, nei, nei. Det er jo ingen som kan være perfekt, vet du. Nei, det er ikke det. Men du kommer jo fra Pirenbu. Mm-hmm. Og du har drevet musikk i mange år nå. Mange har jo kanskje sett deg som backing-musiker. Både for Terje Tysland blant annet, nå har du jo vært med i bandet til, og nå har du hevet deg inn på din egen solokarriere. Har du holdt på med det lenge? Det er jeg som ikke har fulgt med i timen. Jeg har vel holdt på med musikk i ganske mange år, ja. Men det er jo ikke så lenge siden jeg egentlig begynte å skrive egen musikk. I alle fall ikke på dialekten min. Nei. Jeg skrev først på engelsk. Men så for en, ja, tre år siden cirka, så skjønte jeg at det ble kanskje mer rett å skrive på Rennbygd, da, på dialekten min. Og da har jeg fortsatt å skrive litt låter og begynne å, ja, få gitt ut låter og ut og spille litt. Og hvor mye har du gitt ut nå? Jeg har gitt ut, det ligger jo ut en fem låter. Og så har jeg vært i studio i sommer, og så det kommer jo flere låter nå da etter hvert, og akkurat gitt ut en siste låt her nå. Men den Flink pike, er den helt ny, den? Den var det så å si helt ny, gjort om litt fra en litt gamlere idé. Ok. Mm. Ja, men det er viktig å ha noen gamle ideer og hente frem i skuffa og sånn. Altså. Ja. Men så du jobber mot et album nå, eller? Ja, jeg har vel nok låta til et album i hvert fall. Så hva det ender opp med, det vet jeg ikke enda. Det er muligens at det kan bli det. Så bra. Så bra. Men oppi Rennebu der da, hva er det et musikkmiljø å være en del av? Måtte du skape det helt alene på Melkrampen, skal jeg til å si? Nei, jeg har jo holdt på med musikk, ja, siden jeg var lite av vær, så vokste opp på Berkåk da, eller Rennebu. Men jeg har jo bodd på Oppdal,
etter jeg ble vaksin og fikk jobb oppå der. Så det er egentlig... Der er det mange som holdt på med musikk. Ja, det var vel kanskje mer der jeg begynte å ta opp mer musikken. Jeg har drivet med, mest holdt på med idrett og sånt tidligere, men så begynte jeg mer og mer med musikk. Så jeg holdt på i mange år på Oppdal da. Og... Men nå skal du gi ut en duett. Ja, mine damer og herrer, ta godt imot Jo Sverre. Du må komme hit og slå deg ned sammen med oss. Jo Sverre, hjertelig velkommen tilbake til Petters Popshow. Det er ikke så lenge siden du var her, du. Takk for det. Nei, trevelig å være tilbake. Kanskje vi skal bli fast fremover? Ja. Neste gang så skal vi jo lage juleprogram, så hvis du har noen julesanger, så kan jo bli... Du er sånn tvillingbroren til en sjali, kanskje, eller noe. Men dere to har nå laget en låt sammen og skal gi ut en duett. Hilla og ordne låta skal ses da. Ok. Hva er bakgrunnen for det der? Bakgrunnen er at jeg har skrevet en låt for noen år siden, og da skrev jeg hele tiden med tanke på å prøve å få med en Jo Sverre på en duett på den låten. Altså du visste om han på andre siden av Dalen og sånn? Han visste om, har vært introdusert for han, og jeg liker jo å kjøre det godt at han sønner på dialekt på Rindaling, og så tenkte jeg at Rindaling og Rennbygd, det passer godt sammen. RR. RR. Og så spurte han nå om han ville bli med på en duett, og det sa han noe ja til. Mm. Og han er jo med å spille på mine nye låter i studio også, så det... Så sånn sett har det vært bare mer og mer kjent. Mm. Så blitt et nært samarbeid dere der da? Ja, vært det nå på med låtene som Hilla spiller inn jo, og det er ikke noe til dem. Det er noe en del av dem som kommer til å komme, rekna meg tida fremover, så det blir enda mer kjent for folk at også at også spiller inn i lag, men frem til nå så er nå det en ja, det er ikke så mange som har hørt resultatet enda. Nei, det her er jo fersk musikk, og hva heter låta? Komplisert. Komplisert, ja. Hva er, jeg skjønner at det er mye som er komplisert, men hva er dere har satt fokus på? Nei, det ligger vel egentlig litt i ordet, ikke? Ja, hvis man tenker litt sånn love life, kjærlighetslivet, okay, det kan være fryktelig komplisert. Ja da, jeg skal ikke nekte på det. Nei. Mine damer og herrer, her får vi da det nye singelen og nye duetten mellom Hilde Alseth og Jo Sverre, og ta godt imot låta Komplisert. Min kjære, det er komplisert. Det har vært mye at å fremme det. Nå kommer du som du bestandig gjør. Og hva skal jeg svare når du kommer og spør? Min kjære, det er ikke så komplisert. Ja, det har vært mye at å fremme med. Men nå kommer jeg, så er alle veg her. Jeg håper du vil svare når jeg kommer og spør. Nå står oss her på troppa, skal oss opp eller skal oss ned. Og står her midt på natta, selv om det er komplisert. Kan du gi meg tid? Er oss for naiv eller oss ment å bli? Du vet jeg elsker deg. Jeg vet du elsker meg. Selv om begge vet det er komplisert. Min kjære, komplisert. Men jeg har aldri sluttet være glad til det. Jeg er ikke perfekt, jeg er ikke fri for feil. Men ut av det så blir jeg aldri hel. Min kjære, du er ikke så komplisert. For jeg har hele tiden vært glad til det. Du er ikke
det har bestandig vest. Men hvorfor skal jeg tro det ikke blir sånn som sist? Nå står oss her på troppa, skal soppen skal oss ned. Og står her midt på natta, selv om det komplisert. Min kjære, kan du gi meg tid? Er oss for naive, er oss ment å bli? Du vet jeg elsker deg, jeg vet du elsker meg. Selv om begge vet det komplisert. Gi deg en sjanse til, jeg ber på mine kne. Jeg lover, jeg vil allveg elske deg. Min kjære, kan du gi meg tid? Er oss for naive, er oss ment å bli? Du vet jeg elsker deg, jeg vet du elsker meg. Selv om begge vet Det var Jo Sverre og Hilde Halseth med sin nye singel. Med det så takker vi for i dag, og vi tilbake om noen uker med årets juleprogram. Så tusen hjertelig takk for i dag. Programmet presenteres av Ris Bilglass, PV Entertainment, din arrangør og underholdningsleverandør, og Effekt Bemanning, vi tenker bemanning døgnet rundt.